Hei, jeg heter Lars Oftedal Bjørum. Jeg 19 år, kommer fra Oslo. Jeg kjører twintip på hemiadrenalin og også representasjonsutøver for landslaget. Så jeg har ganske god erfaring med store slopestyle course. Jeg vil gjerne være prøvekjører i VM på Voss, fordi jeg føler at jeg vil ha utrolig bra utnyttet av å kjøre en sånn løype frem mot konkurranser som World Cup-finale i Sierra Nevada senere i sesongen. Jeg ser på det som en unik mulighet til å kjøre en så bra løype, og ikke minst er det ved verdensmesterskap på hjemmebane, noe som jeg tror er en opplevelse jeg ikke kommer til å glemme. Velg meg som prøvekjører, og dere vil få se store og kontrollerte triks nedover løypen i Mykdalen. Oh,